President, for Høyre er mangfold innenfor barnevernssektoren viktig. Ulike kompetansemiljøer knyttet til ulike institusjoner og tiltak representerer et mangfold. Og dette mangfoldet ønsker vi i Høyre å sikre best mulig. Det betyr også at vi må legge til rette for rammebetingelser på en sånn måte at alle aktører opererer i et marked på like vilkår, med like krav og like rettigheter. Dessverre er ikke dette tilfellet i dag. Regjeringen ønsker ikke å stille de samme kravene til de offentlige aktørene som de gjør til de private. Og i dag er det private barnevernet preget av faglig kompetanse og mangfold, drevet av idealister med tro på egen virksomhet og med ønske om å bidra til gode liv for barn og unge. I dag ser vi at det statlige barnevernet har en rekke fordeler og konkurransevridende faktorer i sin favør. Det bidrar til innskrenkinger og avvikling av private tiltak og institusjoner. Høyre er veldig bekymret for at vi er i ferd med å miste en rekke faglige retninger og metodiske tilnærminger som kun er representert i privat regi. Med gjeldende anbudssystem og med politiske føringer om at man skal begrense bruken av private aktører, står vi i fare for å miste verdifull kunnskap, kompetanse og erfaringer på området, hvor nettopp behovet for mangfoldig tilnærming er påkrevd for å kunne gi et forsvarlig og godt tilbud. Det er synd at ideologiske føringer skal gå foran tilbudet som fungerer godt. Og jeg vet også at statsråd Lysbakken har fått hørt flere ganger fra barn selv i barnevernet, blant annet fra barnevernsproffene. De har selv sagt, sånn som jeg forstår det, at det ligger veldig mye godt barnevernsarbeid i det private barnevernet. Fordi der er det mennesker som bryr seg. Der er det mennesker som går inn med sjela si for å hjelpe de her ungene. Det er en fleksibilitet og det er en romslighet som vi ikke finner i hele tatt i det statlige barnevernet. Og da er det synd at vi har en regjering som ikke lytter til de barna her, og som setter politisk ideologi foran resultater og foran ungene. Det er på den bakgrunn at Høyre fremmer forslag om reell likebehandling av offentlige og private aktører i det markedet. Og det er etter modell fra Danmark, hvor de har etablert en bestillerportal som er svært vellykket, at vi foreslår en lignende ordning i Norge. En tilbudsportal vil gi bedre tilgjengelighet i formidlingen, og det vil være et positivt bidrag sånn at barnevernet har mulighet til å gi plasser til riktig tid, pris og ikke minst sted. Vi registrerer at regjeringspartiene, og dessverre også Kristelig Folkeparti, ønsker å føre en politikk der alternativet til dagens ordning, at man er skeptisk til at det prøves ut. Og det er veldig synd, fordi vi har i dag en prekær situasjon i barnevernet, og da burde det tilsi en større bredde i utprøving av mulige forbedringer, spesielt når vi ser at det fungerer så godt i et av våre naboland. Et bortfall av mange tilbud i barnevernet har betydd en forringelse av tilbudet totalt sett, og det er få tegn som tyder på at dagens system også vil føre til større mangfold i deler av barnevernet. Det sentrale hensynet i barnevernspolitikken må være å sørge for et størst mulig mangfold av godt tilgjengelige tilbud, og at hensynet til ungene i dette bildet må være sentralt. For Høyre er det helt uinteressant hvem det er som eier og driver barnevernsinstitusjonene. Det er veldig skuffende at på grunn av de ideologiske skylappene som spesielt SV har når det gjelder private aktører, så møter de også de private aktørene innenfor barnevernet med en til dels kald skulder. Det er synd, for de her jobber dag og natt for at de her ungene skal få et bedre liv. Og som ungene selv har sagt til meg, det er bare å se på turnusen innenfor barnevernet. Der innenfor det statlige så går de igjen etter en dag på jobben, men i det private så bor de der. De er der sammen med oss opp til en uke i gangen. Det har mye å si for ungene, for det betyr trygghet og følelsen av at noen bryr seg om det. Derfor er det synd at regjeringen fortsatt ønsker en sånn forskjellsbehandling av de private, særlig fordi det finnes kun én taper
i regjeringen sitt barnevernsprosjekt, og det er barna.